Velkommen. Vi skal nå se på en diagramtype som kalles for histogram. Et histogram er en måte å vise fordelingen i et klassedelt materiale på. På mange måter så kan det ligne litt på et frekvens- eller svelgediagram som vi så på tidligere. Men forskjellen her er at vi tar hensyn til klassebredden. Fordi at noen av klassene kan ha forskjellig bredde, og for å vise da at høyden på søylene skal bli riktig i forhold til hverandre, så gjør vi en liten korrigering. Vi tar igjen utgangspunktet i rekrutthøydene fra 1910, og her har vi da gjort høydemålinger på en mengde rekrutter og plassert de inn i forskjellige klasser. Så alle rekruttene som har høyden fra og med 155 cm og opp til 165 cm, det er 128 stykker. Her er klassebredden 10, fra 155 opp til 165 cm. Den neste klassebredden, den er bare på 5. Der er de rekruttene som er mellom 165 cm og opp til 170 cm. Det er 260. Så når vi skal tegne et histogram, så gjør vi det nesten på samme måte som vi tegner et frekvensdiagram, men vi må gjøre en liten utregning for å finne ut hva høyden til hver søyle skal være. Og det er ikke så veldig komplisert. Måten vi gjør det på er å ta frekvensen til hver klasse, og så deler vi på klassens bredde. Så gjør vi det for hver linje da, nedover her sånn. Skal vi gjøre det? Skal vi se her. Da får vi at i den første klassen så har vi 128 rekrutter, men her er klassebredden 10, så da blir høyden på søylen 12,8. I den neste klassen så har vi 260 rekrutter, men her er klassebredden bare 5. Så 260 delt på 5, det er 52. Videre, 323, her er klassebredden også 5. Da blir høyden her 64,6. 204 delt på 5 er 40,8. 13,6 og 3,4. Og nederste klassen der har vi ingenting. Så merker vi av diagrammet da, med passende høyder og bredder. Skal vi se her. Den høyeste søylen i dette histogrammet, den skal være 64,6. Skal vi se. 10, 20, 30, 40, 50 og 60, det burde holde det. 10, 20, 30, 40, 50 og 60. Så her er søylehøyden, og bortover her så må vi da ha høyden på rekruttene. 155 cm, 160, 165, 170, 175, 180, 185 og 190. Vi kan ta med 195 også. Da har vi nok informasjon til å tegne diagrammet. Og det vi ser på nå er søylehøyden og klassebredden. Så den første linja her, den skal ha bredde fra 155 og opp til 165. Høyden skal være 12,8. Da har vi 10. Da havner vi omtrent her.
Får vi se, skal jeg prøve å tegne en firkant. Den blir noe sånt. Den neste søylen, den blir bare halvparten så bred, fordi at det her er klassebredden bare 5. Men den skal til gjengjeld være 52 høy. Og da havner vi omtrent her, fra 165 og opp til 170. Og så har vi den høyeste, den er på 64. Og da vi prøver å merke den slik. Neste blir 40 høy, det er klassen fra 175 til 180. Da har vi, der har vi den. Og så har vi 13,6, det er, ja, sånn cirka her. Da har vi den. Og den siste søylen, den er også 5 brei, fra 185 til 190, og den er 3,4, så den er ikke så veldig høy. Ja, omtrent slik. Da har vi tegnet et histogram for dette klassedelte materialet. Og forskjellen her er at vi må ta høyde for klassebredden. Så for hver linje så tar vi frekvensen og deler på klassebredden, så får vi et tall, som da er søylehøyden. Hvis vi har presentert et histogram som dette her, og ønsker å finne ut noe om hvor mange rekrutter som for eksempel er i den nederste søylen her sånn, ja, da tar vi rett og slett høyden og ganger med bredden. Så antallet rekrutter i den søylen her, det er jo da høyden på søylen. Høyden på søylen. Oi. Ganget med bredden på søylen. Og hvis vi tar det, så vet vi at høyden er 12,8. Så ganger vi med bredden, som er 10. Da får vi at det er 128 rekrutter. Så kan man da jobbe seg gjennom alle søylene, så finner man da totalt antall rekrutter i dette materialet.